I kveld vil jeg ta fram tre vers fra apostelgjerningene som var veldig, veldig aktuelle på 70-80-tallet. Og du som har levd en stund og som kan huske tilbake, vet at på den tida så var det en, skal vi si, en Jesus-vekkelse, en oppvåkning i Norge som satte spor etter seg. Og i den forbindelsen så var det særlig disse tre versene da, som jeg skal lese for deg fra apostelgjerningene. Og det i det tredje kapitlet som vi her skal konsentrere oss om. Og det Peter som står fram da, og sier disse ordene. Og der sier han i det 20. verset at Gud skal sende den Messias som forut utkåret for dere, sier han til tilhørerne. Og så sier han noe mer. Han som himmelen skal huse inntil de tider da alt det blir gjenopprettet, som Gud har talt om ved sine hellige profeters munn fra eldgamle dager av. Og så vet vi fra den tida på 70-tallet, 70-80, at vi kjente hvordan den hellige ånd gjorde noe nytt i landet vårt. Han gjorde noe nytt med kristenfolket, og folk ble frelst, og det så ut som det gikk bare én vei. Og så vet vi det at det gikk ikke videre, denne 70-talls oppvåkningen. Det var på en måte en tid, og så forstummet på en måte disse tre versene. Men hva det egentlig det står her? Gjaldt det en lokal vekkelse dette, eller gjelder det noe helt annet? Og når vi går dypt inn her, og så ser vi litt grann på det ene ordet, for der står det at himmelen skal huse han, står det, inntil de tider da alt blir gjenopprettet. Altså det kommer en gjenopprettelsens tid. Og dette en langt annen og større begivenhet enn en, skal vi si, en lokal eller en regional vekkelse som på en måte kommer og går. Det når det står at Gud skal gjenopprette alle ting, så det alle ting. Ja, så sier du, hva alle ting? Jo, det alle ting Gud har skapt. Han har skapt himmel og jord og universet. Og selv ute i universet det nødvendig med en gjenopprettelse. Hadde vi hatt tid, så skulle vi gått inn på disse lovene som forteller at i kosmos så går det mot kaos på samme måte som det gjør her på jorda. Men Gud har en plan. Det som skjedde i Edens hage, da Adam og Eva, som vi sier, de syndet, de gjorde noe som forårsaket at de ble kastet ut av denne haven som var et sted i Østen. Det var så katastrofalt at vi klarer nesten ikke å sette ord på det. Og så har tida gått opp igjennom tidsaldrene. Og hele tida så har profetene sagt, det kommer en tid. Og dette utsagnet til Peter, det kommer fra det gamle testamentet, der de sa, en dag skal Gud gjenopprette alle ting. Og i den nye serien som vi skal prate litt om litt senere i sendinga, så skal vi komme inn på noe av dette her, om disse tidene som ligger foran. For det nå gjenopprettelsens tider begynner. Ikke bare regionalt, men det blir en gjenopprettelse som innbefatter hele universet. Og til syvende og sist så vil Gud tilbakeføre universet og jorda og alt som på den tilbake til det paradis som en gang var. Ja, han vil gjøre noe enda mer enn det. For Bibelen sier at når alt dette gjenopprettet, så forteller Efeserbrevet at Gud i de kommende tidsaldre skal vise sin uendelige godhet mot oss i Kristus. Så du ser det at
det Jesus gjorde på Golgata, der ble det et vendepunkt I historien. Alt hadde på en måte pekt fram mot dette korset, og så når vi står ved korsets fot, så peker allting ut ifra det og stadig oppover. En gjenopprettelsestid var begynt, og vi vet det at nådens tidsalder, det den vi lever I nå, og den startet med Jesus, hans første komme. Og så vet vi det at når denne tidsalder over, så kommer Jesus tilbake og skal hente sin brud, som jeg håper du en del av. Jeg vet jeg en del av det, for jeg kjenner det her inne, at Jesus har født meg på nytt. Og du som I tvil om det, du bør absolutt ringe inn til Visjon Norge og be frelsesbønn med noen. For det at det fantastisk det som Bibelen her forespeiler vi som tilhører Kristus. Vi skal være med I gjenopprettelsens tider. For du ser når Kristus henter sin brud, da starter nemlig denne 70. Åruka for Israel, som det står, som Daniel sier noe om, og som vi kommer også til å behandle eller kanskje litt senere I kveld, hvis vi rekker det, men den kommer I hvert fall I løpet av den serien som heter fra synene fra Patmos. Og så etter det, så fortsetter denne gjenopprettelsen som Peter her taler om, gjennom hele det tusenårige fredsriket. For dette et rike der Gud Fader skal vise en hel verden hva som skjer når han innsetter sin egen sønn som konge på Sion I Israel. Og det her himlenes rike blir en absolutt virkelighet. Per I dag så himlenes rike en del av deg som frelst og meg. Det sier også Jesus at når vi samlet slik, så himlenes rike samlet inni hver enkelt. Men når tusenårsriket et faktum, så kommer himlenes rike til å bli synlig, et synlig fredsrike. Og hvem blir konge der? Jo, det han som Jesaja sier noe om I kapittel 9, der han kaller Jesus for fredsfyrsten. Og det blir ikke fred før fredsfyrsten kommer. Og så etter at disse tusen år til ende, så kommer det som VG og Dagblad sier. De sier det at nå det dommedag, sier de, og så stiller de klokka fram til 12:02. Dette stemmer ikke. Dommedag minst 1007 år fram. Vi må først igjennom trengselstida på 7 år, og så må vi igjennom denne tusenårige fredsriket, der du og jeg skal få være med Herren og regjere med han I 1000 år. Og så kommer dommen for den store hvite trone. Og når den over, så sier Bibelen, da vil Gud gjøre nye himler og en ny jord der rettferdighet bor. Og da nærmer vi oss det målet, for da kommer denne paradistanken igjen inn, som vi også skal si litt mer om I denne serien Synene fra Patmos. Og dette veldige framtidsutsikter for deg som frelst. Og jeg sier for deg som ikke frelst, så må du gripe anledningen nå til å ta imot frelseren Jesus. Da blir du nemlig en del av det, og kan være med I hans plan. Husker du hva jeg sa som står I Efeserbrevet? Han vil I de kommende tidsaldre, altså de som ligger etter at den nye himmel og den nye jord opprettet. Det ikke slik at du og jeg som frelst skal sitte på en benk I himmelen I en evighet og synes at dette høres noe kjedelig ut. Nei, han planer for deg og meg, og han planer for universet. Det ikke for ingenting at han skapte alt det her. Det var med en hensikt, men den hensikten ikke nedfelt I skriften. Det bare åpnet en liten smal dør inn for at vi skal se at Gud har en plan også inn I evigheten.
Og litt senere I kveld så skal vi be frelsesbønn, og jeg håper at du skal være med oss gjennom denne kvelden, og følge med på sendingen, høre fin sang og musikk. Og så skal vi da, når vi ferdige med å behandle det emne som vi skal snakke om I kveld, og det blir I hovedsakelig Johannes åpenbaring, så skal vi samles, og så skal vi be frelsesbønn med deg som sitter der, og kanskje har du sittet der I mange, mange, skal vi si måneder, kanskje år, og så synes du det litt interessant, men du har ikke gjort noe med det, for du tenker, hvorfor I all verden skal jeg bli frelst? Det de sier på den kanalen, ja, de skal til himlen. Men hva skal de gjøre der? Og da kan jeg si deg, det du har opplevd her på jorda, for ingenting å regne I forhold til det Gud har tenkt for deg I evigheten. Så I kveld det din kveld. I kveld det du som skal ta imot Jesus. Du skal ta et valg I kveld. Og skal du tenke det at fra I dag så vil jeg tilhøre han som skapte himmel og jord. Tenk å ha en slik Herre og frelser. Tenk å ha en slik mann å kunne ty til. Du kan allerede, når du tar imot ham, så kan du be til ham, og du kan kjenne det at han med deg alle dager fra nå av, inntil verdens ende. Amen. Ja, det var Målfrid Leibølle, det akkompagnert av Kjetil Netland. En herlig, herlig sang som dere har hørt før, og mer herlig sang skal det bli her I kveld. Halleluja! Jeg sitter her med Anne-Karin Ekman fra Vision Webshop, leder der. Velkommen, Anne-Karin. Tusen takk. Så herlig at du kunne bli med I kveld, altså. Ja, veldig moro. Ja, for at nå det jo vinterferie på gang her, og ja. Både I flere fylker og... Og disse nye fylkene våre, da, sånn som Viken, jo et svært fylke. Ja. Men der det jo faktisk så stort at du må dele opp vinterferien, vet du. Så noen har I uke 8, men noen har I uke 9. Ja. Og så det sikkert forskjell fra land til land, holdt jeg på å si, ellers I landet, mener jeg. Så, men av den grunn så har vi tenkt å ta med litt stasj vi, ikke? Ja. Altså, det jo mange som har spurt meg. Du kommer vel snart på lufta igjen med noen produkter. De synes det moro. Ja. Og kunne, det jo ikke alle som kommer til butikken nå om dagen. Og ikke alle som internett heller da. Nei. Så da synes de det har vært litt koselig at vi har presentert litt grann, på studio direkte da. Ja, for at nå det jo ting som folk kan ta med I vinterferien egentlig vi trekker frem her I kveld. Ja da. Vi har jo både te, har vi ikke det? Jo da, her har vi te, termoser og eller vannflasker og kopper. Ja. Så vi skal gjøre alt for at du skal få det kjempebra. Og... Ja. Ja. Herlig, men du, før vi går inn på disse forskjellige slagene te, for det jo helsebringende mye av det her. Ja da. Det vet du mer enn meg. Men før vi går inn på det, så har du et ord du gjerne ville lest. Ja. For det jo viktig med Guds ord også på innsida. Det jo fødeforskjell av det også. Ja, ja, men. Ja. Ja. Jo da, jeg leste... om skapelsen her om dagen. Og jeg blir veldig, veldig fascinert av Guds ord og skapelsen. At du vet vel at det Gud som har skapt deg. Det vet du. Og da står det her I første Mosebok at det, og Gud skapte mennesket I sitt bilde. Tenk at du skapt I Guds bilde. I Guds bilde skapte han det. Til mann og kvinne skapte han dem. Og Gud velsignet det og sa til dem, «Vær fruktbare og bli mange, fyll jorden og legg den under dere, og råd over fiskene I havet, og over himmelens alt levende og himmelens fugler.» Og Gud sa, «Jeg har gitt dere alle planter som sår seg over hele jorden, og hvert tre med frukt som setter frø. Det skal være til føde for dere.» Sånn var det Gud hadde tenkt. Han hadde tenkt at plantene på jorda, det han som har bestemt det,
at de skulle være til føde for oss. Sånn var opprinnelige plan. Og frukten på treet også skulle vi ha til føde. Mm. Og sånn var det jo masse som hendte derimellom. Og det har hendt masse siden den gangen. Men derfor så blir jeg veldig fascinert av plantene som Gud har gitt oss til å ha som føde. Det har alltid fascinert meg. Så, og jeg tenkte på det at, det at vi er skapt i Guds bilde, det er jo veldig, det er veldig viktig, fordi at vi er dyrebare for Gud. Og det er veldig viktig at ikke vi ikke prater dumt om oss selv, eller forakter oss selv, eller ser ned på oss selv, eller synes at vi har for stor nese, eller for lange ører, eller at det er alt mulig feil med kroppen vår. Det er mange som sier mye dumt om seg selv, eller tenker mye dumt om seg selv. Og det har jeg gjort også. Jeg har hatt et selvforakt imot meg selv før i tida. Og det er veldig, veldig dårlig. Veldig, veldig dumt når vi tenker på at Gud har skapt oss, og at han elsker oss så mye. Du vet, du kan tenke deg foreldre som får et barn, hvor mye de, altså de bare kikker på det barnet, og de bare, åh, det er det mest nydelige i hele verden. Og de bare elsker dette barnet så mye. Ja. Og sånn elsker Gud deg. Og han elsker deg fordi han har skapt deg, og han kjenner deg, og han har lagt masse gaver ned i deg, og han vil bruke deg, og han vil velsigne deg, og han vil gjøre godt for deg, sånn at du skal vite det, at du er så dyrbar for han. Så det kjente jeg, og det er noe jeg også tar imot. Gud, du elsker meg jo. Og han har sine øyne på oss. Ja. Og elsker oss. Veldig herlig oppmuntrende ord, Anne-Karin. Ja. Var... Også at han skapte oss med ånd, sjel og kropp. Ja. Ikke bare en ånd, og ikke bare følelser, vilje og forstand, som er sjela vår, men også en kropp. Et kar også, ja, som skal holde dette sammen. Som skal holde den hellige ånd. Mm. Ja, jamen. Og i forbindelse med akkurat det karet, da, så må vi jo ta vare på det. Ja, jamen. På mange måter. Ja. Og kan ikke vi da... Hva er det du har på bordet her? Da skal jeg lurer jeg på. Ja, da skal jeg forklare litt. Ja. Det som er veldig viktig, og dette vet vi, det har vi hørt masse om, at det er veldig viktig at vi får i oss vann. Ja. Og at vi får i oss næring. Det er ikke så lett å drikke masse vann. Nei. Og det gjør ikke noe heller. Fordi at det er viktig at vi får i oss næring sammen med vannet. Mm. At vi, for kanskje når man blir eldre også, så spiser man kanskje litt mindre, og bør drikke mer. Og derfor så har vi veldig fine teer, og jeg har så mange fine teer fra Bioform i webshoppen. Ja. Og derfor så synes jeg det var så viktig, fordi at i stedet for å drikke bare vann, så kan du tilsette te. Og disse teene. Og det der er kamillete. Det er kamillete. Mm. Den er gjort på ekstrakt. Hei, Trond. Jeg skulle hilse til Trond på Biofarm. Ja, for det er jo folk vi samarbeider med. Og... Ja, ja, det er det. Og de er så flinke, og de tar vare på plantene og næringen. For den er gjort på ekstrakter, og da fortalte Trond meg at den har beholdt 85% av næringsstoffene. Ja, for jeg tørker urter selv, og jeg tenkte jeg skulle oppmuntre deg til å tørke urter selv, skjønner du? Og finne løvetann, og finne bjørkeblad, og finne litt av hvert, og tørke. Ja. Men da beholder du bare 15% av næringsstoffene. Mens ekstraktet er sterkere, det holder mer. Mens ekstrakten beholder 85%. Nettopp. Men hva er det kamillete gjør som... Det her er jo mange er jo kjent med disse uttrykkene og vet hva det er, men det er jo ikke alle altså, som gjør det. Altså alle disse teene og plantene,
nesten alle, vet du. Det jo noen vi som ikke bra, men nesten alle har en utrolig fin funksjon i kroppen. Mm. Og blant annet kamillete jo veldig mange som har hørt om. Og den avslappende, krampeløsende, mage og søvndyssende. Den søvndyssende, ja. Så hvis man har litt dårlig med søvn og ligger og tenker og vrir seg og bare ikke får sove, så det muligheter for litt kamillete det hjelper. Ja, men eller hvis, kan hjelpe. Hvis du vil ha et skikkelig produkt til å sove på, så bruker du godnatt. Og det har vi både i kapsler og i pulver. Riktig. Og dette, disse, jeg skal bare fortelle at alle disse boksene koster 179 kroner. Okay. Og dette er da sånn pulver som du kan ha rett i kroppen, holdt jeg på å si, i koppen. Ja. Nå skulle jeg vise deg da, vet du. Det bare å grave opp en teskje. Der det bare å grave opp en teskje. Ja, der, ja. Så den ferdig. Ja. Og has i koppen nettopp. I varmt vann. Varmt vann. Og rører rundt, da har du teen. Da har du teen og masse næring. Nettopp. Og det jeg tenkte også jeg skulle bare nevne, det at, når du bruker en sånn te, så kan du godt bytte når du har brukt den i 2 måneder, så at du ikke overdriver en te. Mm. Sånn at, det greit å veksle litt på. Det greit å veksle på. For her har det forskjellige egenskaper. Ja. Så, men da har du godnatta-teen, eller godnatt som man heter. Godnatt-teen, ja. Da sover du ekstra godt. Ja. Og kamilleteen, så blir du litt avslappet og sover godt da. Og det er at vi kunne sitte her en hel kveld og bare snakke om ett av disse produktene. Mm. For det mye mer enn det som det står på. Men vi behøver ikke å gå så mye nærmere inn på det. Vi bare sveiper over de forskjellige slagene. Det gjør vi. Og du har mer her. Og da, hvis du vil ha energi da, så har vi noe som heter energite. Ja vel. Ja, ja, men. Energite, ja. Ja, og den ligger på 179, eller? Alle disse boksene koster 179. Ok. Og den for konsentrasjon, og prestasjon og velvære. Konsentrasjon, prestasjon og velvære. Ja, blant annet. Mm. Blant annet. Og alle disse jo gjort på urter, da. Og bare fine urter. Det blant annet. Da får spennende. Du energi. Ja. Ja. Og så har vi blåbærte med rød solhatt. Der det mye antioxidanter og masse næring. Ja. Og det blant annet for øya og masse næring av alle slag. Hvor mye holder en sånn boks, Anne-Karin? Alle disse boksene på 120 gram. Hva vil det si i antall kopper, tenker jeg, hvis du tar en skje? Det blir jo faktisk veldig mange kopper det da. Ja, det så gjør det. De sier at det en teskje per kopp, og 3 ganger daglig. Ja. Så, men dette kan man regulere selv. Det kan regulere litt etter smak. Ja. Og noen spør da, ja, hvordan smaker disse teene? Og da vil jeg si det at man vender seg til mange ulike smaker. Mm. Det kjenner jeg, fordi at det, ja, det noen litt beskere, andre søtere. Ja. Ja. Det smaker ikke blåbær av blåbærteen. Det gjør det nok ikke. Sånn direkte, sånn som du tenker på blåbær, men det litt... Jeg tror den smaker litt blåbær. Da fikk jeg blåbær. Lyst til å prøve. Ja. Men vi skal snakke mer, men vi må ha en liten musikkvideo. Ja. Og så kan du der hjemme, du må ikke glemme at vi har Visjon Norge, holdt jeg på å si, det har vi alltid, men vi har også visjonwebshop.com. Det vil si www.visjonwebshop.com. Og der kan du gå inn og lese mer om detaljene. Vi bare skummer overflaten her nå og viser de forskjellige slagene, men så står det mer informasjon, mer utfyllende på våre nettsider. Og da kan du også klikke deg inn og bestille online, eller du kan ringe 32 21 13 13, ned til, beklager, 32 21 13 13, ja, inn til vaktene våre i kveld, hvis du helt sikker på hva du vil ha, eller så kan du ringe 32 21 13 14, men det på dagtid, og det til uka, for da Anne Karin som tar telefonen. Så, men det skal vi snakke mer om etterpå. Nå går vi til en musikk, og så ses vi straks.
I går så kom det et kunnskapsord som var direkte til meg, fordi det var til en kvinne som hadde vondt i magen. Jeg hadde vondt i føttene og fikk et kunnskapsord fra pastor Bayo, og er nå blitt mye bedre. Og jeg har blitt helbredet. Jeg kjenner ingen smerte. Gud velsigne dere alle sammen. Jeg har blitt bra i benet, har tatt av meg gipsen og har begynt å trene etter forbønn. Jeg ble rammet av slag. Men etter forbønn fra Visjon Norge så er jeg på bedringens vei. Jeg ble helbredet fra skader etter en ulykke fra helt tilbake til 1977. Har ikke hatt vondt siden. Det er fantastisk. All ære til Jesus. Ja, det var første herlig sang. Det er «Bygge mitt hus på fjell». Og det er det vi gjør, vet du, først og fremst av alt. Vi bygger på klippen, Jesus Kristus. Og det skal vi snakke mer om senere i kveld. Men nå sitter jeg og snakker med Anne Karin om disse fantastiske teene. Ja. Og egenskapene rundt det. Ja. Vi har vært inne om godnatta-teen, den du sover godt av. Mm. Og kamilleteen, hvor du også blir litt sånn søvnig rolig. Ja. Og så har vi vært inne om blåbær-teen. Og nå sitter du med en igjen. Fantastisk, vet du. Nydelig. Ingen kjenner vel brennesle? Nei, ikke jeg i hvert fall. Nei. Altså, brennesle, det er jo helt fantastisk. En fantastisk urte som vokser bare der det er god jord. Den er jo bakom låver, der du tømmer dynge og avfall. Og den vokser bare, og den er full av næring. Masse næring. Blant annet kisel for hud, hår og negler. Ja. Og den også er veldig bra for leddenes funksjon, og den er bra for masse, masse annet. Ja. Og finner du om våren, plukk og tørk. Det er billig, og kjøp denne hvis du ikke får gjort det. Ja. Men altså, det er gratis å plukke, men ikke plukke ved veier. Nei. Men det er fantastisk å gjøre te på. Kan du blande med litt peppermynte hvis du har? Ja, det er kjempeflott. Brennesle-te, ja. Da får du masse næring. Masse næring. Det er jo så viktig. Ja. Supert, altså. Og så har vi noe som heter mage- og fordøyelses-te. Ja. Det er mange som sliter med fordøyelsen, og den er vel litt drivende også. Og den inneholder kamille og peppermynte og fennikel. Og den er absolutt verdt, og det er mange som kjøper. Ja, er det stabiliserende da for magen på en måte da? Ja, jeg altså, vet ikke. Altså fordøyelsessystemet, det hjelper på i hvert fall. Ja, det gjør det. Mm. Det er mange som kjøper den igjen og igjen. Ja, det vil jeg tro. Den er nok populær, den der. Så, Og så har du kjerringrock da. Ok. Som... Jeg husker mamma, hun leite etter kjerringrock og prøvde å finne det ute i naturen. Ja. Så, og den er jo for urinveiene og vanndrivende og blærekatar og sånne saker. Men du må jo ikke ha noen av disse plagene for å drikke kjerringrock. For det er masse annet som den er bra for. Men du får i deg næring samtidig som du drikker vann. Nettopp, og det er jo så viktig. Og det er det som er så bra. For det er en som heter Charlotte Gerson, en jødisk dame, nå er hun vel blitt 95-96 år, som har reist rundt hele verden og holdt foredrag. Ja. Og hun sier nettopp dette. Faren hennes var lege og forsker, og hun har hjelpt altså folk, både faren og hun, jøder, hjelpt mennesker, og som har blitt helbredet for kroniske sykdommer med naturens hjelp. Ja. Så hun sier akkurat dette, at hun drikker næring hele tiden. Gjøra. Ja, nei, te er jo veldig godt, og man koser seg ofte med en kopp te, så hvorfor ikke ta noe sunt nå? Ja. Ikke sant? Ja, det er jo det absolutt. Det dreier seg om. Ja. Det skader jo ikke. Og så er det dem som vil kanskje...
gå litt ned i vekt. Ja. Da har vi grønn te. Og det er også mot forkjølelse, konsentrasjon og velvære. Mm. Og så har vi... Så den der er også for konsentrasjon, for du hadde jo en konsentrasjonste her, vil jeg si. Ja. Det var vel den, var det energiteen det, kanskje? Ja, ja, det var det. Men den her også hjelper for det. Grønn te er jo veldig kjent. Mm. Og der har vi også en større boks. Fordi det er mange som kjøper den, og det blir billigere hvis du kjøper en større boks. Ja, for alle boksene her er 120 gram. Ja, foruten det, den grønne teen, der har vi den som du ser på skjermen nå, til 360 gram. Nettopp. Da får du altså tre ganger så mye, rett og slett. Ja. Mm. Så, men man kan starte med en liten, og så kan se hva en... Disse teene må jo brukes over tid. Gjerne. Det er jo som regel med alt annet du får av multivitaminpiller og ja, andre ting i butikken, så ser du ikke effekten før faktisk en måned eller to etter ja, hvert. Altså. Ja. Så det varierer jo selvfølgelig. Ja, så det kan, disse teene kan bruke hele tiden. Ja. Det kan gjøre. Så, grønn te for vekt, hovedsakelig. Ja, blant annet, så vil jeg si. For ja, konsentrasjon og velvære. Men den er for mye for vekta, og det er den forbrenningsteen også. Det er en artisjokk som bidrar til vektreduksjon. Og den kan du også kjøpe sammen med grønn kaffe med konjakrot. Det er kapsler. Mm. Mange bruker disse to sammen. Og da så er det mange som, ja, jeg spør liksom, ja, synes du det hjelper? Ja, det er litt, du raser ikke i vekt av dette, men du går ned litt etter litt etter litt. Men så er det jo fire boksers grønn kaffe du får da, også. Ja, hvis du vet hva du skal ha, og ja, har brukt den før, og kjenner at dette var noe for meg, så tar du den fire bokseren med en ja, gang da. For da får du en boks gratis. Nei, forlåt. Da får du en boks for halv pris. Sånn sett, ja. Og så får du gratis frakt. Fordi, ja, du tenker sånn, ja, nettopp. Ja, det kan jo sånn er det. Så du ja, sparer en del med å kjøpe litt flere, da. Så forbrenningste, det setter i gang systemet ja, og hjelper til å balansere ytterligere til, slik at man ja, øker forbrenning. Ja, jamen. Mm. Mm. Spennende, ja. Anne-Kari. Det her er jo vinterferie-te som du holder. Ja. Det er veldig, veldig moro. Da tror jeg vi har vært igjennom de fleste ja, teene her. Det tror jeg også. Og da, vet du, da må vi jo ha noe å ha teen i. Ja, men du, dette jeg lurer på... Dette er jo viktig, da. Ja, vi må det. Men kan vi ikke få litt pianomusikk først? Og vi tar litt grann pianomusikk. Men du, ikke glem da å ringe inn og ta med deg en te i kveld. 3221-1313. Eller Visjon Webshop sin hjemmeside, visjonwebshop.com. Eller så kan du ringe til Uka også, til Anne-Karin personlig og snakke med henne, så får litt ekstra råd og så videre, utdypende informasjon. Men da ringer du 3221-1314. Det er dagtid på ukedagene det går. Nå trenger vi litt koselig pianomusikk, og da tror jeg det er Ellen Gulli Petersen som faktisk tar en instrumental for oss, og hun er jo fantastisk flink til å spille piano. Vær så god, Ellen. Ja, herlig, herlig sang fra Ellen Gulli Petersen der, sånn. Nydelig, rett og slett. Husk også at du må sende inn ditt bønnebegjær da, til bønn til 2210, eller for så vidt ring inn det også, men Svein og Miriam kommer klokka 10, så vi får betjent deg i bønn også, for vi har tro på mirakler. Det har vi. Anne-Karin, det er vinterferien på tur nå, og vi har sittet her med forskjellige teer og snakket litt. Ja. Men så er det jo noe annet du har med her også, det må vi jo få fram. Ja, det er altså flere som har spurt når kommer koppene. Fordi vi har vært utsolgt på mange av de fine koppene som vi hadde. Og nå har vi, for disse er nemlig fra USA. Oh, ja. De kommer helt fra USA. Ja, det står noe engelsk. Hva står det? Det står på engelsk, skjønner du. Be ja, still and know that I am God. Vær ja, stille og vit at jeg er Gud. Ja. Og det er salme 46:10. Og her har du altså bibelord på koppen. Så når du
Da løfter på koppen, så får du Guds ord samtidig. Ja. Og det er så verdifullt. Kjempebra. Og så den som sitter rett imot deg, da, vet du, han får jo bildet av en liten fugl. Ja, for det er en fugl på andre siden av koppen. Ja. Sånn at du, det er jo litt koselig det. Ja. Det som er med disse koppene, da, det er at de er veldig store. Det er jo amerikanere, de er vant til, så dette, men vet du hva? Da er det sånn at da holder du dem med begge hendene, og så varmer du hendene dine samtidig. Ja, ja. Mens du har noe varmt å drikke. Ja, ja. Gjerne en te. Og så disse er da i 4-pakk. Ja. Og da ser du at vi har termos som matcher, da, vet du. Ja. I turkis. Sånn at disse termosene, og da har vi ulike farger på termosene. Og de termosene, de kan du ha både varmt og kaldt drikke i. Ja, vel. For det er og jo termos, ja. Og der er det også bibelvers på det, vet du. Ja, get your mind and on things above. Altså, ha øye på det usynlige, står det på norsk. Ja. Men direkte oversatt så er det jo, ja, vi holder oss til den oversettelsen. Ha øye på det usynlige. Ja. Mm. Og den holder veldig bra på varmen. I 12 timer sier de at det skal holde på varmen, og så 24 timer hvis du vil ha iskaldt drikke på sommeren. Og da har du blå termos, du har gull termos, du har rød, og så har du den grønne jeg sitter med her. Ja, kobber. Kobber, ja. Ja, og rosa. Ja. Og svart har vi. Så bra. 12 timer holder den, altså. Det er jo en stund, det. Ja. Det holder til skituren, det. Ja, ja, men. Ja. Der kan du både ha varmt og kaldt. Og da blir det så perfekt, da, vet du. Hvis du lager deg opp vann, da har du godt varmt vann i den, og så har du lett å ta til instant te og kopper. Og instant te, bare for å forklare det, det er hurtig te, det vil si pulver rett i koppen i varmt vannet, og rør rundt, og det er klart. Ja, ja. Ja. Men det er jo flere kopper her også. Ja, ja, men jeg må vise... For det var den rosa søte koppen. Jeg må vise dem frem, skjønner du, for jeg synes de er så fine. De er så søte. Her er det masse blomster. Ja. Og så er det da Matteus 22,37. Nå står alt på engelsk. Ja, jeg tar den på norsk hvis du tar den på engelsk. Ja, love the Lord with, vet litt, love the Lord your God with all your heart and all your soul and all your mind. Ja, elsk Herren din Gud av hele ditt hjerte, av all din styrke, all din sjel og all din kraft er det på norsk. Ja, stemmer. Så der får man 4 flotte kopper. Ja. Og de koster vel 349, disse koppene. Ja. 349. 349, ja. Ja. Og de andre som jeg visste fra. Ja, vi får se litt på den koppen. Jeg må bare se opp i koppen nå, ja. Åja, det er jo jammen meg blomst nederst i bånd også, ja. Ja, jamen. Ja, men det var litt fint. Ja. Litt stilig. Ja. Ja. Så bra. Ordentlig fin blomsterkopp. Jeg må si at amerikanerne, de får det så romantisk. Ja, altså, fine greier, fine produkter. Mm. Jeg er begeistret. Men vi må kalle disse... Altså, blomsterkoppen, kan vi si den der het? Ja. Blomsterkoppen. Ja. Og så er det blå kopp og rosa kopp. Og så var det en svart den. Den kommer nå. Er det ikke svart da? Den? Nei, blå, den er mørkeblå. Ja. Og vet du hva? Vet du hva det står på den? Nei. You are my sunshine. Ja, du er mitt, ikke solskinn, men du er min, hva skal vi si? Ja, sol. Du er min... Solstråle. Du er min solstråle, blir det med. Ja. Ja. Og da synes jeg det er koselig å drekke den selv, og jeg da. Ja, det er jo det. Oppmuntre meg selv. Ja. Den er ikke så fullt så stor. Den er litt mindre... Og den har jeg hatt, skjønner du. Den her har jeg elsket. Den har jeg drikket masse. Rosa kopp med slags... Og så står det, trust in the Lord with all your heart and lean not on your understanding. Ja, stol på Herren av hele ditt hjerte. Stol på Herren av hele ditt hjerte, men stol ikke på din forstand. Ja. Det var nesten hvertfall. Ja. Ja. Og den knuste mannen min da. Og da ble ikke jeg så glad.
Nei, da må vi ha ny. Ja, men da hadde vi ikke flere igjen. Men nå har vi fått fra USA. Så har vi fått flere. Stol på Gud av hele ditt hjerte. Ja. Så er ikke det herlig at du kan ha Guds ord mens du drikker te, mens du drikker kaffe? Og den er kjempegod å holde i. Da må vi bare referere til visjonwebshop.com igjen, fordi at det er en internetside hvor alle produktene er linet opp. Det er sånn, altså de står på rekorda bortover, og du kan trykke inn på dem, og da vil du få et stort bilde opp på hele skjermen din, telefon, nettbrett og PC, og du kan lese mer om det. For det kan være greit, Anne-Karin, å ta en titt på nettsida også. Ja. Men det er jo lov å ringe deg på til uka. Også for de som har internett. Ja. De to her, de koster 129 stykke da. Ja. Ja, 129. Den er grei. Og så har vi to til der borte. Vi tar de så mye. Ta den hvite først, vi. Der er det, altså den er jo aldeles lekker da. Mm. Den er gull. Men det er jo en pakke på to kopper i en og eske. Der er det to kopper i en eske. Ja. Og de koster 249. 249 for, ja. Hva skal vi si, mørke, mørkeblå og hvit, eller? Ja, den er mørkeblå, den er sånn hvit og gull. Ja. Og den er mørkeblå og gull. Mørkeblå. Veldig lekkere. De er skikkelig store. Mm. Og dem kan du altså bruke som varme av. Og ha varme fine. Den er god å holde i. Den er kjempegod. Den skal du holde sånn. Ja. Det er ordentlig varmekopp, altså. Ja. Men her står det nå også «The Lord mercies are new every morning», står det. Men det betyr jo at det er, Herrens nåde er ny hver dag. Ja. Og det er sant. Ja. Hva står det på dine? «A beautiful morning» heter disse koppene. «A beautiful morning». Anne-Karin, ja. Vi rekker ikke mer. Er det sant? Det er pause allerede. Jaha. Men tusen takk. Men vi fikk med oss mye. Vi gjorde det. Ja. 32 21 13 14. Ja. Kan du ringe? Vi høres etter hvert. Nå er det pause, og vi kommer tilbake etter pausen med ny gjest. Ja, da er jeg tilbake her i den andre timen. Før bønnens time med Svein og Miriam begynner klokka 10 i kveld, så fortsett å sende inn ditt bønnebegjær, og takk for at du fulgte med, hvis du gjorde det, i time 1, når vi hadde Anne-Karin Ekman på besøk, og Visjon Webshop, og te, kopper og termos, som du kan ha med deg på vinterferien. Men nå vil jeg si at Visjon Norge er mer enn bare Studio Direkte. Det er en kanal som har en sendeflate på 24 timer, hele døgnet altså, hele året. Og mye av sendeflaten vår ellers da går jo nemlig fra 23.00 til neste døgn. Og da har vi behov, vet du, for serier fra utenlandet. Det er engelskspråklig, vi har behov for dokumentarer, undervisning og så videre og så videre. Og dette må jo tekstes. Så vi har kontakt med Ruben Svensen fra Romania, som du kan klikke deg inn på visjonnorge.com og lese litt om han, om hvordan han hjelper oss ved teksting her på kanalen. Fantastisk misjonær fra Romania, eller han bor der nede nå i hvert fall. Så klikk deg inn og se på det, og så kan jeg samtidig fortelle at han er gjest hos Svein Lindseth på Skype til fredag om 5-6 dager. Så da har du noe å glede deg til. Og lese om, så klikk deg inn. Ellers så kan jeg straks få en ny gjest her inne i studio. Vi skal snakke om synene fra Patmos. Vi bare setter over til den, og jeg får besøk av Geir Jonassen. Vær så god. Velkommen til en serie om den siste store boka i Bibelen, nemlig Johannes' åpenbaring. Johannes' åpenbaring er jo kalt for Bibelens krone, og danner en avslutning som er absolutt Bibelen verdig. Det er 22 kapitler. Og Johannes' åpenbaring er på en måte en sammenfatning av profetier fra Det gamle testamentet, så godt som hele Det gamle testamentet, og uttalelser fra Jesus og andre skribenter i det nye.
Ja, da kan jeg få den store glede av å ønske deg velkommen, Geir, i studio. Tusen takk. Herlig, og tusen takk for at du hadde Guds ord i starten, og viktig og inspirerende. Og du er jo kjent for mange av seerne våre. Ja. Gjennom arbeid helt fra 2004 har du vært her. Ja, faktisk sånn i sånn sped begynnelse så var det tilbake til 2004 første gangen jeg gikk i den stolen, men da var det et annet studio. Ja, nettopp, og så har det utviklet seg litt etter hvert hvor du har laget flere undervisningsserier. Ja. Og jeg kan vel si at den første begynte vel i 2006? Ja, det var den som het Veien til Emmaus. Ja. Den begynte rundt i 10. Det kanskje du har undersøkt bedre enn meg. Jeg tok meg en liten sjekk på forhånd, ja. Ja, ja, ja. Og da sto det 2006. Ja. Og den serien har ikke jeg sett, faktisk. Nei. Men den er nok mange andre som har sett. Jeg begynte jo her på Vision Norge mye senere, ja. Så jeg har sett mye etterkant. Ja. Men jeg har også fått med meg at du har laget serier som Markus Evangeliet, Johannes, holdt jeg på å si, ikke Johannes, men det var... Det er en serie tidligere som heter Johannes Åpenbaring. Det var det. Men det er en litt annen serie enn en Syne fra Patmos. Yes, ja. Yes. Ellers er det jo Markus Evangeliet, Apostlenes gjerninger og Galaterbrevet. Ja. Der hadde du også han Øyvind Gårder... Andersen. Med i studio som samtalepartner. Veldig bra, ja. Det var jo flott. Jeg har sett de seriene forresten. Ja. Veldig bra. Og så nå til slutt så var det Profetisk perspektiv. Ja. Hvor gammel er den? Oi. Er det noen år siden? Er det 2-3 år? 3 år siden, kan det være det? Ja, noe sånt. Noe sånt. Ja. Og da tok du jo for deg hele beretningen. Ja, tanken var da å bruke en plansje, et skisse som jeg har fått for 30-40 år siden av en eldre pastor den gangen, ja. Som viser alle tidsperiodene fra skapelsen og kanskje litt før, ja. Til da den nye himmel og den nye jord. Okay. Og hensikten var å prøve å finne en rød tråd, finne en, skal vi si, en oversikt. Ja. Sånn at når du senere da snakker om Moses og utgangen av Egypt, så visste du sånn noenlunde hvor det lå på den plansjen. Ja. Og så får du da litt lettere jobb med å finne fram i skriften etterpå. Ja. Tror jeg. Det stemmer. Og det var jo herlig, og Profetisk perspektiv, ja, det var 3 år siden cirka, men nå er det altså en ny serie som er i gang. Ja. Og den heter Synene fra Patmos. Ja. Og den, til motsetning fra Profetisk perspektiv, den Synet fra Patmos holder seg i Johannes åpenbaring. Ja, det gjør det. Den tar for seg alle 22 kapitlene. Ja. Og det er gjort sånn at det er 22 episoder. Sånn at kapittel 13 finner du i episode 13. Ja, så bra. Og i tillegg så er det ganske mye tilleggsstoff for å vinkle litt inn i der emnene kanskje kan være vanskelig å forstå. Så har jeg koblet meg på andre fortolkere, andre forfattere, teologer, folk som lever i dag, ja. Og helt tilbake til kanskje for 100-150 år siden. Og såpass, ja. Så det blir på en måte en litt sånn breispektra greie, da, for å si det sånn. Men dette er jo da 22 episoder, som du sier. Den første episoden, den gikk allerede på onsdag, ja. Mener jeg. Og da kan jeg si til deg som sitter og ser på, kanskje du fikk det med deg på onsdag at den første episoden gikk. Men gjorde du ikke det, da mobber du på episode 1, men det er 21 episoder til. Og det er hver onsdag klokken 18.00 på Vision Norge, så får du Synene fra Patmos. Og da kan jeg si også at reprisen på denne episoden, den kommer da 11.30 på torsdag formiddag, dagen etter. Husker jeg riktig der? Det var helt korrekt. Ja, bra, Geir. Men herlig å ha deg i studio. Jeg gleder meg til å snakke om åpenbaringen. For åpenbaring trenger vi. Det trenger vi. Og Gud, han har jo skrevet åpenbaringen, eller han ga Johannes åpenbaring om hva som skulle skje. Ja.
Det er også litt viktig å tenke over hva er Johannes' åpenbaring egentlig. Jeg skal prøve å skissere det veldig, veldig kort. Så er det på en måte summen av alle profetier i det gamle testamentet og det nye som går på fremtiden. De er samlet i nettopp Johannes' åpenbaring og tusenårsriket og den nye himmelen og nye jord. Så alt peker fram mot denne Herrens dag som er på 7 år da. Herrens dag, ja, som er den 7-årsperioden. Yes, det er sant. Men du, det er jo mye interessante ting, og det er jo masse å trekke fram egentlig, men det er jo litt ordentlig å begynne kanskje i kapittel 5. Kan vi ikke ta en liten sving innom det hyggelige kapitlet der? Ja, jeg har bare en liten parentes i kapittel 4. Ja, det må vi jo ta først. For det at der sier Johannes nemlig det at han får et syn ifra himmelen, og en stemme sier, kom opp hit. Og dette ropet der har vi jo på en måte sett i sammenheng med menighetens bortrykkelse. Stemmer. Men det er en annen ting. Johannes får se en dør åpnet i himmelen. Han får altså et lite glimt inn. Ja. Mens senere i skriften, så får han se hele himmelen åpnet. Det er et typisk forløp i en åpenbaringssituasjon. At du får først litt, og så åpenbarer Herren mer senere. Sånn der gjennom hele skriften. Så bra, altså. Det tenkte jeg ikke på, nei. Så han så alt hele spektret etter hvert, ja. Etter hvert så fikk han mer og mer innsyn. Men i kapittel 5 da, Geir, så er jo overskriften her hos meg Lammen og boken med de 7 seil. Ja, her møter vi jo for alvor Johannes' åpenbaring, eller den som blir gitt han, denne bokrullen, som da det står om her, sånn som var så viktig, at det fantes faktisk ingen i himmelen, ingen på jorda, som hadde autoritet til å se i den bokrullen. Så viktig var den. Og Gud hadde laget bokrullen. Men samtidig, det som er inni den bokrullen, det er delvis profetert i det gamle testamentet. Men ikke detaljene. Nei. Ikke det endelige. Det som Jesus hadde autoritet til å åpne. Og når det står at det var 7 seil, så henger det sammen med en tradisjon som var i det romerske riket, at en sånn bokrull kunne sendes fra kommandant til kommandant for at de skulle få lese da hva som sto der. Og han som hadde lav strang, han fikk en først, og fikk åpne det første seilet, men ikke det neste. Så han som fikk bokrullen sist, han hadde autoritet til å lese alt som sto der. Her er det én, og bare én, som har anledning til å åpne denne bokrullen, og så viste han den da til Johannes. Men hva står i bokrullen da, tenker mange? Ja. Den bokrullen inneholder noe så viktig og stort, at det var bare én. Det var bare én. Som hadde makten til å se det. Ja, det er varslet om denne bokrullen i det gamle testamentet, men ikke ord i bokrullen. Men i Daniels bok, Daniel er jo for så vidt, skal vi si, fundamentet for å begynne på Johannes åpenbaring. Det er ikke tvil om det. Og derfor Daniel ser at 70 åruker er tilmålt Israels folk. 70 åruker, og dette har ikke vi tid til å gå inn på. Nei. Men vi vet at 69 av de årukene som Gud handler spesielt med Israel, de er brukt opp. Det er godt, ja. Og så er det én åruke igjen. Én åruke er 7 år. Det er 7 år. Og disse 7 årene, det er da Johannes' åpenbaring. Ja. Og du som ser på, hvis du vil se nøyere på det her, så finner du det i kapittel 9 i Daniels bok, og særlig det 27. verset. Der finner du denne 70. åruka, så kan du begynne der, hvis du er nysgjerrig på hva det står om dette. Så bra, Geir. Vi kommer tilbake straks.
Men da vi altså i gang med Synne fra Patmos, nye serien, onsdag klokken 18.00 på Visjon Norge. Og når vi kommer tilbake etter musikken nå, så lurer jeg på om vi har noen bilder muligens også, men nå blir det aller først musikk, og så kommer vi straks tilbake. Og husk, send inn ditt bønnebjør. Veldig viktig at vi får tak i ditt bønnebjør i kveld klokken 10 med Svein Lindseth. Hvor har du tenkt deg da du forlater denne jord? Ønsker du bli med i himmelens skjønne kor? Da til korset du går, hvor blodet rann fra Jesus sår. Det er der du billetter. Billetten til himmelen er Jesu blod. Billetten er stemplet ved lammets blod. Ja, billetten ligger klar og venter på deg. Jesus, han lever, og han elsker deg. Alt er fullbrakt, det roper han fra korset. Det er til deg han roper du. Det er til deg, det er tilgivelse for synden. Det er til deg at din fortid kan bli glemt. Billetten til himmelen er Jesu blod. Billetten er stemplet. Det lammets blod. Billetten ligger klar og venter på deg. Jesus, han lever, og han elsker deg. En. Ja, det var Svein Jonsen, vet du, som sang så viktig, billetten til himmelen. Og den billetten, den er det bare én som kan gi, og han gir den gratis med glede. Han kaller det nåde, og det er å ta imot frelsen fra Jesus Kristus. Det er den eneste veien til Gud. Utenom Jesus så kommer man ikke til Faderen. Er det ikke det det står av? Jo, det er helt korrekt. Men det, vi sitter og snakker om Patmos, mm-hmm. Synet fra Patmos, den nye serien din. Ja. Og jeg har sneket til meg et par stillbilder her i kveld, ja. Du verden. Som jeg tenkte vi kunne vise frem til seerne, bare for å få et litt inntrykk av hvordan øya Patmos er. Fordi at Johannes, han satt jo på øya Patmos. Ja, han gjorde det. Og det var jo ikke bare en øy for en ferieøy, for å si det sånn. Det var en øy som, så vidt jeg har lest, Romerriket sendte forskjellige fanger. Og ja, det er riktig. Det kan sikkert du fortelle mer om, men nei, det er riktig. Her ser du da det bildet. Ja. Og det er ene bildet, det er fra Patmos-hulen, hvor Johannes anslagsvis skal ha sittet og skrevet. Og så er det utover mot øya. Ja. Utover fra huleåpningen og utover mot øya. Akkurat. Det er litt interessant, for jeg ser jo klima, du ser trærne, du har vannet borti der. Ja. Det er en bøy på vannet, eller hva kaller vi det, en havn? En havn, ja. Mm. Og nå er det selvfølgelig blokker og sånn nede i byen der. Men denne byen her, Patmosøya, det, ettersom jeg forstår, den ligger bare en times tid unna det populære feriestedet Samos. Ja. Faktisk. Mm. Men jeg har et bilde til jeg vil vise, Geir, og det er den hullen der, ja.
da inngangen til hvor Johannes satt og skrev åpenbaringen. Akkurat. Det litt kult. Ja, det det, for vi må jo se det i øynene, at det må jo ha vært en ufattelig opplevelse for Johannes. Ja. Hvordan reagerte han når han fikk dette her? Ja. Helt alene, ingen å snakke med. Sitte i den hula. Og måtte sitte der som fange, og så skrive ned dette som engelen kom til han med. Mm. Kom engelen i syn til henne, eller hvordan var det? Ja, det får vi i grunn se litt igjennom serien. Ja. For han møter stadig nye, både eldste i himmelen, og han møter engler. Og han klarer seg bra. Men to ganger så går det litt over styr for Johannes. Og dette får du se i serien, hva som skjer da. Og det ikke noe rart, altså. For dette en ufattelig opplevelse. Ja. Som han her nedtegner. Det var jo ingen sterkere eller større hemmelighet gitt, kan vi si. Nei, ikke det. Enn det han har fått. Ikke. Det kan ikke sammenlignes. Nei, det kan du vel. Altså, Daniel har jo da sett en del. Mm. Og også da Jeremia og Jesaja, for all del. Men dette noe særskilt som kommer fram her. Men kapittel 6, hvis vi hopper et kapittel frem fra 5 til 6, da blir det episode, kapittel 6, det episode 6 i serien. Ja. Mm. Der kommer det inn dette med de hestene. Mm. Fortell litt om disse fire forskjellige hestene. Ja, det jo fire forskjellige hester, og her vel særlig den første og den siste hesten, som har vært liksom i skal vi si, en diskusjon rundt, og den siste, for å begynne med den, da, det en sånn gulblek hest. Ja. Som ser ut som en skriver, som et gustent lik. Mm, gulblek, ja. Ja, og det, der var det faktisk noen som mente at den var sett i Midtøsten. Under opptøyene i Egypt for en del tid tilbake. Så mente de at de hadde sett den hesten. Jeg tror vel ikke det, men det viser at folk opptatt av hva som står i Johannes' åpenbaring, og tyder det inn i en situasjon som ligner på det som Johannes' åpenbaring beskriver. Men den første hesten, det den, hvite, den veldig interessant. Ja, for der står det jo i detalj hvordan den ser ut. Det en hvit hest. Og han som sa på den hadde en bue, og det ble gitt ham en krone, og han dro ut med seier for å seire. Han dro ut seirene for å seire, ja. Ja. Da var han jo i seier, da. Ja. Og så har folk kanskje tenkt at dette Kristus. Mm. Og her en liten sånn sak da med, er dette Kristus? Dette kom vi også inn på. For her står det at han hadde en bue. Ja. Hvorfor det? Ja? Hvorfor hadde han det? For det står ingenting om at Jesus hadde noe våpen av noe slag. Nei. Så dette her bør undersøkes. Hvis han hadde noe, Jesus da, så var det jo et tveget sverd som går ut av hans munn, som ordet. Det som dømmer oss innvendig og skiller bein og marg. Ja. Men ikke noe bue, nei. Nei, så det må være noe annet. Denne rytteren her, han blir ofte forvekslet med den rytteren i kapittel 19. Mm. For der også en rytter på en hvit hest. Nettopp. Og så vil de som følger med på serien da, se forskjellen på de. For kapittel 19 jo noe helt annet. Det er jo selveste rytteren som kommer ned der på den hvite hesten. Det er det. Og beskriver noe helt annet. Ja, det er noe helt annet. Og så kan men, du si men det. Men her er det på en måte en kan vi si en tidsånd. Ja, jeg tror nok det, for å sette ord på det, at dette antikrist som her blir beskrivet. Mm. Han blir gitt å seire. Han står i ledtog med Satan og får hele hans autoritet i det han tar, skal vi si, kontroll og autoritet over dette Timax-forbundet som Daniel også snakker noe om. Og når den tid kommer, og det ikke lenge til, nei, så vil han stå frem som en leder i hele Midtøsten-Europa-området,
og er da beskrivet som en som dro ut med seier og for å seire. Mm. Altså begge deler. Så han har allerede seier i bagasjen, kan du si. Han har en voldsom makt og vil ha det da i den tida som han opererer. Mm. Veldig, veldig interessant. Det er flere hester her også. Det er jo både en svart en. Så er det en svart hest. Først er det en rød hest som kommer, også en svart hest. Og der står det også det at her går det på det med handel og vandel. Mm. Når denne trengselstida, for vi er faktisk inne i trengselstida her når vi snakker om disse hestene, da vil altså resultatet av at den første hesten kommer, gjør at de andre kommer. Og dette er kanskje tilstander som vil oppstå som følge av at Antikrist står frem. Mm, mm. Og den siste tilstand da, det er da døden og dødsriket som går frem som en naturlig del av krig og vanskeligheter. Mm. Så kan du si disse fire rytterne representerer kanskje fire tidsperioder gjennom disse 7 åra. Ja. Mm, og da kan du si det at den siste delen der da, denne gulbleke, kan du kanskje plassere helt i slutten da, av denne 7-årige trengselstida. Mm. Og der kom jo da Jesus tilbake i den siste delen. Så her er det mange ting. Ja, det går du mer inn på og forteller nøyere, kanskje i onsdaget klokka 6. Ja. For da har du jo, er det 25 minutter du har der per episode? Eller? Ja, 6-27 minutter hver. Nettopp, så 22 kapitler for deg som akkurat skrudd på. Synet fra Patmos, onsdaget klokken 18.00. 22 kapitler, fordi det er, nei, 22 episoder, mener jeg, fordi det er 22 kapitler. Veldig ryddig. Geir, jeg tror vi svinger innom en liten kort låt, og så kommer vi tilbake og tar et par kapitler til, eller skummer litt utover der. Mm-hmm. Det er viktig, og så vil vi be etterpå og sånn. Ja. Det er viktig for deg som sitter og ser på, send inn ditt bønnebegjær, og ta imot du som sitter og lurer på disse tingene, og sug til deg det du kan. Og så skal vi be for deg. Men nå, litt musikk. Sier du det? Vent nå, må jeg tenke. Jeg har vært sykemeldt lenge og møtte veggen. Jeg har hatt veldig dårlig fordøyelse. Men så har jeg vært inne på røntgen, og de har ikke funnet noen ting. Jeg var på et tannlegebesøk for 2 år siden. Et uhell førte til at jeg forstrekket stemmebåndet. I 2 år har jeg bare kunnet hviske. Jeg har hatt mye smerter og tatt mye smertestillende tabletter. Jeg ble rammet av slag, men etter forbønn fra Visjon Norge så er jeg på bedringens vei. Jeg har blitt helbredet fra hode- og nakkesmerter. Jeg sleit også med fordømmelse, og nå er den borte. Stemmen er nå kommet tilbake. Nå etter forbønn, som jeg takker for, så har jeg gått 3 dager uten å ha brukt noen tabletter. Jeg ble fratatt førerkortet på grunn av synet. Men nå er jeg helbredet, har fått ny synstest og fått førerkortet tilbake. Ja, det var opplesning fra bønnebegjær som har vært sendt inn her. Og i så måte, send inn ditt bønnebegjær, bruk bønn til 2210, så skriver du ditt ønske eller din inderlige bønn i det, så vil Svein og Miriam ta dette klokka 10. Eller du kan ringe 3221 1313 selvfølgelig og snakke med telefonvakten om du har behov for det, eller om du vil lese opp ditt bønnebegjær for dem. Men bønn er viktig for oss her på kanalen. Og Geir, det er jo nettopp det. Bønn er fokuset, og frelse er fokuset. Ja. Og disse tingene vi snakker om her med synene fra Patmos, det er klart det er et frelsesbudskap også. Ja, det er absolutt det viktigste kanskje å få fram her, at disse som må gå igjennom denne Johannes' åpenbaring, denne trengselstida, denne Herrens dag, det er de som
ikke vil ha noe med Gud å gjøre. Og da sier Bibelen at det kommer en dom. Ja. Det er ikke noe, det er ikke et eventyr, det er en virkelighet. Ja. Det kommer en dom for det over menneskene. Ja, for det er jo en dom over denne jorden. Ja, det er det. Mm. Og vi vet ja, at syndens lønn er døden. Mm. Og hvis ikke du blir kvitt synden din, mm. så blir du dømt. Enten du synes det er rettferdig eller urettferdig, så er det faktisk det Bibelen sier. Mm. Og frem til nå, så har alt det Bibelen har fortalt, det har vært riktig, det har stemt. Ja. Mm. Og det er ingen grunn til å tenke at nei, det er sikkert ikke sånn som de sier, de som sitter i studio i kveld. Mm. De sitter med en gammel bok der og sånn. Men det er et faktum at mennesket velger sin egen vei, enten tar du imot Jesus, og så unngår du alt dette her. Eller så bryr du deg ikke, og så må du gjennom det. Fordi da vi er jo taper du faktisk livet i Gud. For vi er jo som troende frelst bort ifra vreden, frelst bort ifra dommen, kan du si. Ja. Og det er jo vår... Men den kommer, den dommen, den kommer om du... Ja, den kommer. Ja. Og det er nettopp derfor Jesus kom. Mm. For at vi skulle slippe å gå inn under denne vredesdommen som her blir beskrivet. Det kommer litt senere i kapitlene. Ja, det kommer mer om det, og så kan du si lenger ute, nå er jeg jo inne på den serien igjen, at den endelige dom, det er jo helt på slutten av Johannes åpenbaring, der vi snakker om dommen for den store hvite trone. Ja, stemmer. Den dommen for den store hvite trone, ja. Veldig spennende, men før vi kommer dit, holdt jeg på å si, så må jeg gjennom kapittel 11. Ja. For jeg lurer på en ting, Geir. Det må jeg bare ærlig innrømme, at det er ting jeg lurer på, massevis jeg lurer på. Og en av de tingene som jeg har lurt mye på, faktisk, opp gjennom livet når jeg har lest, innimellom Johannes åpenbaring, det er jo kapittel 11 og de to vittnene. Ja. Det står her, de to vittnene, står det. De går rundt, de får en kjempeoppgave. Mm. De går rundt og gjør store tegn og under i 42 måneder, eller 3,5 år, og vi skjønner at det er i begynnelsen, de første 3,5 årene av den 20-årsperioden. Ja. Men det var ikke poenget. Poenget var at hvem er de to vittnene? Det har vært brukt mye tid på å bli helt sikker på hvem er disse her. Jeg tror vel det at det er vel ingen som helt med sikkerhet kan si navnet på de, og av en eller annen grunn så har ikke Johannes heller pekt på hvem det er. Nei. Bortsett fra at han har sagt at dette er vitner som da tydeligvis tilhører den gamle pakt. For alt på måten de blir beskrivet på, måten de opererer på, det minner mye om profeti, eller profeter i det gamle testamentet. Ja, for det er jo noe utrolige tegn, eller makt de har. Ja, ja. Eller de har fått delegert, kan vi si. Ja, det er det. Det er veldig til å reise rundt i så lang tid, og ja, nå stod det stille for meg, men de slår jo jorden, og de stenger, de har makt til å stoppe regnet, ja, blant annet. Det er jo... De har makt å holde på i 3,5 år, som er da halvparten av trengselstidens tid, kan du si. Mm. Og da er det jo de første 3,5 årene i den perioden. Ja, vi ser det at det er da de kommer til å operere. Mm. Og det er interessant, for det er da antikrist på en måte vil være på banen som en slags fredsmekler i Midtøsten, samtidig som han, sånn som jeg ser det, så tror jeg han kommer til å bidra til å bygge tempelet faktisk, i tida kanskje rett før denne syvårsperioden begynner, og kanskje litt inn i den. Fordi at hans mål, tror jeg, er å sette seg der, og mens dette pågår i den første 3,5 året, så stopper han offringene. Så det gjør han etter 3,5 år. Mm. Men her kommer da disse vitnene inn og forstyrrer da hele opplegget med avgudstyrkelse og alt. Og så blir det en intern konflikt, en veldig konflikt mellom antikrist og dem. Mm. Og det er vel nærliggen som tenker kanskje på Moses og Elias da, som passer godt inn i dette. Ja. Ja, det er... For Elias ble jo hentet hjem
i denne ildvogna som vi ikke har fått anledning til å si noe om, som Gud faktisk bruker når han ute og reiser på spesielle oppdrag. Ja. Og nå det nok mange som lurer på hva i all verden slags bok det Geir leser fra nå. Fortell litt om den ildvogna, for det hadde jeg ikke fått. Nei, altså det er vel første gang sagt litt om, eller ganske mye om det i Esekiel. Det første kapittelet i Esekiel, så får han se en merkelig farkost. Og dette har vært spekulert veldig i hva det er. Og her kommer da disse fire livsvesenene som vi heller ikke har fått sagt så mye om, og som kommer fram i serien med det, som er med Herren. Og Esekiel får se at over denne vogna så er det en sånn velving der han ser en skikkelse som en menneske, som en menneskelignende skikkelse som sitter. Over vogna, ja. Over disse fire livsvesenene i en sånn kuppel på toppen der. Ja. Og her har det vært laget mange rare teorier om det, men dette er Herren som er ute da, og denne vogna kan være den samme som Elias ble hentet opp i, som Elisha fikk se da, at det kom en ildvogn og hentet hans læremester. Stemmer det, for han reiste rett opp. Han døde ikke. Nei, han døde ikke. Nei. Moses døde. Men det står at det var Gud som begravde han. Og så ble det en diskusjon mellom Mikael og Satan om Moses legeme. Og her tenker noen at Moses faktisk sto opp igjen. Ja. Dette er litt da kanskje tanker som går utover det skriften sier, men disse to har en så spesiell avslutning på sin jordiske tilværelse, at mange ser dem som disse to vittnene som da representerer det gamle testamentet, og som kommer igjen da som et vitnesbyrd overfor en ugudelig verden. Riktig, og forkludrer antikrists planer i de første 3,5 årene når de flyr rundt. Så langt de kan. Og de dør til slutt, men de våkner opp til liv igjen, og så blir de tatt opp, eller de forsvinner bare. Etter 3,5 døgn så våkner de opp igjen, og så blir de bortrykket. Veldig interessant. Til himmelen. Det tar veldige helt ting. Av. De som får oppleve det, eller når det skjer, jeg mener det får... Mange vil våkne, tror jeg, da. Og se at, oi, dette her, det har jeg lest om. Mm. Og det er også interessant, om vi skal ta to ord på det, at når menigheten er bortrykket, det er da denne tidsperioden setter inn. Ja. Da vil, hvis det skjer nå, om ett minutt, så vil Bibelene våre ligge her. Men det vil ikke være noen mennesker igjen i stasjon. Men folk rundt her som ikke er frelst, vil kunne gå inn, og så vil de begynne å se hva var det disse to pratet om som de satt på TV før TV-en ble svart. Og så kommer det folk inn som har gått på søndagsskolen, og så sier de bestemor, vi sa at en dag så kommer Jesus og henter de kristne. Det er det som har skjedd. Og dette kan skje faktisk. Det kan det. Nå. Vi vet ikke når det skjer, når opprykkelsen skjer. Så vi må bare være rede hele tiden. Vi må olje på kanna som lignelse med de jomfruene for å være på den sikre siden. Ja. Det vil si vi må ha troen i orden. Vi må tro på Jesus. Ja. Ja, og være født på ny. Vi må være født på ny. Ja. Jeg er litt, veldig fristende å gå over til kapittel 13, for det må jeg bare rekke. Ja. Jeg tror, men nå er det bare en sånn veldig kort musikklåt som kan få lov å slippe til der, mens vi blar videre til kapittel 13. Ja. Og så ses vi allerede veldig straks. Ja, det var Bergagård som også sang om himmelen, vet du. Perleporten, og det er en måte vi kan komme inn den porten på. Det er ved troen på Jesus Kristus og bli frelst før jordelivet her er ferdig. Og kanskje vi er så heldige å slippe til og med det. Tenk om Herren kommer tilbake om noen år, eller når, vi vet ikke når, Geir. Nei, vi vet ikke når, og det eneste vi har å holde oss til, det er at, som Bibelen sier, at når hedningenes fylde er kommet inn, da kommer Herren tilbake. Ja. Og dette har vi ikke tid til å si noe mer om, men da er tida inne, når dette tallet er fullt, så kommer Jesus. Ja,
For den hedningenes tid har vi vært inne i en god stund. Det er fordi ja, hedningenes tider er noe annet. Ja. Oh, ja. Men hedningenes fylde, det er fylden av den brudeskaren som skal inn. Ja, riktig. Det er et eksakt mål. Okay. Hedningenes tider begynte jo med Daniel og bortførelse til Babylon. Ja, nettopp. Vi kommer ikke innom det i noe særlig, men det rekker vi ikke. Nettopp så hedningenes fylde, ja. Ja. Greit. Jeg må lese litt mer, men det gleder vi oss til. Og Synne fra Patmos er klokken 18.00 hver onsdag. Da får du programmet med Geir i 22 kapitler. Det er 21 kapitler igjen først kommer onsdag klokken 18. Men Geir, kapittel 13 er altså veldig interessant. Antikrist. Ja, det er jo det som jeg får veldig, veldig ofte spørsmål om når jeg er rundt og forkynner om det her. Det er, hva med antikrist? Liksom, hvem er han? Ja. Og er han til stede her og nå? Og til det svaret er å si at det vet vi ikke. Han kan være født nå. Antikristens ånd er vel i hvert fall her nå? Den har vært her helt siden Johannes skriver sine brev. Ja. Men denne skikkelsen antikrist, som jo da er... Etter min mening så er det den samme som vi så på den hvite hesten i kapittel 6, som vi snakket litt den, tidligere om. Hvite hesten med buen. Hvite hesten, han med bue. Ja. Det står om han at han kommer til å bli en mektig, skal vi si en statsmann, en av de beste, kanskje den aller beste. Best i anførselstegn, for han klarer faktisk da å samle under seg en hel del mennesker og stater, og har da som eneste oppdrag å ødelegge Israel. Det er det han kommer til å gjøre, men samtidig så vil han sitte der og bli tilbedt som Gud. Det er hans store, store klu, kan du si. Mm. Og så må vi spørre da, hvorfor? Jo, for det da tar han plassen som Jesus skal ha. Ja. Og klare å forpurre Guds plan, kan du si. Og det var jo hovedtanken til Antikrist i utgangspunktet. Ja. Det er jo å opphøye seg selv. Ja, der eller, har du egentlig Satans tanke som ligger nedfelt i han. Ja, rett og slett. For han er beskrivet tidligere i skriften, da, både i Jesaja og Ezekiel, der det står om Tyrus konge, som vel kanskje kan da brukes på Satan. Han ønsket altså å sette seg på det ytterste tingfjellet, bli større enn Gud, eller lik han i hvert fall. Ja. Så denne tanken om å bli noe, den stammer da fra Satan. Nettopp, ja. Så kapittel 13, dyret kommer, syv hoder, og det er horn her, det er kroner her, det er symbolikk selvfølgelig på mye forskjellige ting, men politisk makt og sosial... Det kommer mye mer av det i serien, om disse ti hodene og ti horn, som er ti land, som igjen er en del av denne voldsomme statua som Daniel ser. Mm, med bronsje og hodet av gull. Som ikke stemmer. Og lenden av kobber og bein av jern og dels jern og leire. Men disse ti tærne står igjen. Ja, for de ti tærne som var nederst på statuen der, bare for å ta det veldig kort, så er jo det jern blandet med leire. Ja. Sånn at du hadde disse forskjellige elementene fra hode og bryst og lår og så videre, men jern blandet med leire, det er symbolikk for to riker eller, som samarbeider. Du kan heller si at det er en umulighet, men allikevel så vil det være ti riker som vanligvis ikke skal kunne greie å samarbeide, men på grunn av den ene fellesnevneren som er å ødelegge Israel, så kan de faktisk stå sammen. Ja, kjempebra. Det er flott, altså. Da skal vi... Jeg har et spørsmål til om kapittel 13. Veldig viktig, synes jeg. Men her står det litt lenger ute i der, vers 11, så står det «Deretter så jeg et annet dyr stige opp». Ja. Altså, det var et dyr som kom opp fra jorden, for nå nevnte vi dyret som kom opp fra havet, med disse hodene og kronene og så videre. Men her er det et dyr til som kommer opp fra jorden. Han hadde to horn som et lam og talte som en drage. Ja. Dette siste dyret, det kan jo på en måte være beskrivet nesten som Kristus. Det taler som et lam. Det er et fredelig, skal vi si et fredelig dyr som kommer opp av jorda. Altså noe som allerede er etablert. Noe som er der, men
Antikrist kommer opp av havet. Ja. Han kommer opp av et urolig hav. Han dukker plutselig opp og har egentlig ingen røtter i noe. Han bare står fram i en gitt situasjon. Og når vi snakker om et hav, da er jo det symbolikk for folkehavet, kan du si. Nasjonene, ja. Ikke vann, sånn Nei, som det er i sjøen. Ja. Så nettopp. Så her kommer det opp et dyr til som da går i ledtog og, ja. Og samarbeider. Og det er en form for en religionsminister som da har et etablert kirkesamfunn i ryggen, som har en veldig utstrekning. Allerede når Antikrist kommer, så er det et etablert kirkesamfunn som han da drar med seg. Og dette her er interessant. For det er det. Det er ikke bare noe som Antikrist gjør, men flere av de herskerne opp igjennom århundrene. Napoleon er kanskje den beste eksempelet på det. Han dro med seg paven, for han mente det var viktig å ha paven med seg i et forsøk på å bli verdenshersker. Ikke sant? Og flere med han. Så den falske profet, kan vi jo si, henger seg på som en klar... Altså, jeg tror han blir invitert faktisk av Antikrist i en gitt situasjon. Veldig interessant, men vi må over på godnyhetene, holdt jeg på å si, eller vi, i hvert fall en del kapitler fram her, til kapittel 19. Ja. Og da er jo det episode 19 i Synet fra Patmos. Det er det. Ja. Og for deg som akkurat har skudd på, så er alt vi sitter og snakker om Synene fra Patmos, Johannes oppenbaring, en ny serie som Geir har laget, og den sender vi på onsdager klokken 18.00 på TV-Visjon Norge. Og episode 1 gikk nå på onsdag, nummer 2 kommer nå til onsdag. Men kapittel 19. Ja, der tar hele saken en ny vending. Nå er vi ferdig med disse 7 årene, egentlig. Nå er vi på terskelen inn til tusenårsriket. Ja. Det skjer i forbindelse med kapittel 19. Og så er det en liten detalj som er interessant. Ja. Husker du, jeg sa at i kapittel 4 så fikk Johannes en beskjed, stig opp hit, så vil jeg vise deg. Om ting som skal skje heretter, ja. Og da sier han... Da sier han det at å se, det var en dør åpnet i himmelen. Han fikk se litt. Han gløtta inn i en dør. Og så ser vi det at i kapittel 19, så står det her at hele himmelen var åpen. Her vil han kunne se alt som han ikke fikk se da i det fjerde kapitlet. Det ser han her. Her kommer det tilbake, ja. Så kan du si det at her begynner egentlig, som jeg også sier da, halleluja-ropene å lyde. Og vet du, i kapittel 19 så finnes alle halleluja-rop som det står i det Nye Testamentet, de finnes i det 19. kapittelet. Nei, ingen andre steder. Oi, oi, oi. Så det er litt av en milepel. Så her begynner lovprisningene og halleluja-ropene for seieren. Ja. Fordi Babylon er falt. Stemmer. Og vi får høre, ja, vi priser Herren for hans store frelsesplan. Ja. Og det er jo det dette her inneholder. Ja, og dette her er så... veldig opplevelser for Johannes, at i det 10. kapitlet så står det at da falt jeg ned for hans føtter, altså for denne engelen, for å tilbe ham. Men det likte han ikke. Nei, men det, du kan tenke deg, som vi var inne om tidligere, denne voldsomme opplevelsen. Han visste han ikke skulle tilbe engler, men altså, inntrykkene er så enorme. Og dette går nok vi litt glipp av hvis ikke vi fordyper oss i og tenker oss inn i Johannes, skal vi si, Johannes situasjon når vi leser dette her. Så ser vi videre at det står i det 11. Og jeg så himmelen åpnet. Ja. Og se en hvit hest. Ja. Og her kommer da dilemma. Ja. Det var en hvit hest i kapittel 6. Ja. Og så er det en hvit hest her. Hva er det med denne hesten? Men her treffer vi Kristus. Dette er helt tydelig Kristus. Ja. Og han har ikke noe våpen, og trenger heller ikke, som du sa og var inne på tidligere, han trenger ikke det. Han har et våpen, og det er Guds ord. Og så står det så fint, og han som sitter på den,
altså den hvite hesten, og han som sitter på den heter trofast og sannferdig. Ja. Og han dømmer og fører krig i rettferdighet. Ja. Og så er det en beskrivelse av Jesus, hvordan han ser ut, og øyne som flammer, og føtter som kobber, og så videre. Ja. Og så står det helt til slutt her, vers 16, hans navn er skrevet, og det er kongenes konge og herrenes herre. Ja. Amen. Så der er ikke noe tvil hvem det er. Nei. Men Geir, det er den Jesus vi må gå til. Det er det. Den allmektige Gud. Det er bare han som kan frelse oss. Vi har 2 minutter igjen før reklamepausen. Mm. Jeg tenker vi skal benytte den til en frelsesbønn. Ja, det skal vi absolutt gjøre. For det, da kan du lede den, og så ber jeg etter deg. Ja. Og så vil jeg si til deg først at det er viktig å ta imot Jesus som frelser. Det har vi gjort, og det får vi fortsette med. Ja. Ja, da vil jeg si til deg som sitter der ute, og kanskje du har fulgt med på Visjon Norge i lange tider, og så har du tenkt at nei, jeg drøyer litt til. Og jeg sier, ikke gjør det. For det å ta imot Jesus, det er ikke noe kjedelige greier, sånn som kanskje jeg tenkte en gang i tida. Men ved å ta imot Jesus, så får du tilgang til hele himmelens herlighet, og får være med i Guds plan videre. Og det er veldig enkelt. Du skal bare være med i en enkel bønn som du skal gjenta etter meg, sammen med David der. Mm, mm. Og så gjør Herren noe nytt her inne. Mm. Så vær med meg. Og så sier vi, kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg kommer til deg nå. Jeg kommer til deg nå. Og ber deg komme inn i mitt liv. Og ber deg å komme inn i mitt liv. Og gjøre noe nytt her inne. Og gjøre noe nytt her inne. For jeg tror at du kan frelse meg. For jeg tror at du kan frelse meg. Og fjerne all min synd og skyld. Og fjerne all min synd og skyld. Takk, Jesus, at du gjør det nå. Takk, Jesus, at du gjør det nå. Så er jeg din for tid og evighet. Så er jeg din for tid og evighet. Amen. Amen. Hvis du ba den bønnen nå. Ja. Og du, nå rekker vi ikke mer. Men da er du frelst. Nå blir det pause, og Svein etterpå med bønn.